The Fallen Leaves Tell a Story. Hjertelig velkommen til Verst til best, Elden Ring-bosser. Yeah. Nå skal vi rangere fra best til dårligst alle bossene i Elden Ring. Ikke alle bossene, men alle hovedbossene i Elden Ring. Yeah. Mm-hmm. Det er en liten gjeng her. Det er Runar her. For første gang i Verst til best. Nei, du var med på Bloodborne. Ja, det var jeg. Det stemmer det. Så det er nesten første gang i Verst til best. Mm. How'd you lie about that, huh? Og Nick er her, som du kan høre. Hello. Spencer her. Hei. Og Andreas Viking er her. Hello. Vi er fem personer. Det er en crowded Verst til best i dag, og det blir bra. Og nå kommer det abonnenter. Ja, det er det jeg lurer på om vi skal kommentere det som skjer i chatten nå. Fordi, ja, for dette er jo ikke en vanlig episode. Dette er jo en live episode. Så det kommer litt sånn jevnlige innslag fra Max. Ja. Nå kanskje 20 ganger på rad. Fordi Venus Toys har vært på ballen. Ja, Olav ga oss 5 abonnementer også. Ja, det kan du se. Så det blir, det blir litt sånn i dag. Ja. Men tusen takk, Venus Toys. Tusen hjertelig takk. Jeg har et litt viktig spørsmål. Først, informasjon. Vi ble enige om at duplikatbosser, det er jo en eller to av de i Elden Ring. Det er det. Nei, en eller en boss. Ikke sant? Ja. Men spørsmålet mitt er det bare bossmekanikker og selve bossfighten som skal arrangeres, eller kan på en måte det spectacle, altså omgivelsene, omstendighetene rundt at du møter denne bossen også være en del av pakket. Jeg føler du setter verdien selv da. Ja, okay. Jeg er enig. Ja. Jeg synes alt kan telle med. Mm. Det er en litt omfattende jobb å mute Max. Fordi vi må mute veldig mange forskjellige steder. Ja. Men, vet du hva? Det jeg kan gjøre, jeg kan mute bare sub Max. Fordi det er han som maser mest. Da, kanskje Max. Just det er dårlig gjort å kalle den Sub-Max. Det var litt slemt å kalle den Sub-Max. Kanskje han liker det. Kanskje han er en Sub. Kan være. Semi-Max. Han slår meg som en dom, men... Ja, han slår meg også som en dom. Anyway, let's go back to der. Jeg har noen spørsmål her da, før vi starter. Ja. Tar vi dem i rekkefølge, for oss som vi liksom... Så noen ikke i rekkefølge, eller bare tar vi det som står her, Adam? Jeg tror kanskje vi må ta det som står her, fordi... Det er lettest det, tror jeg. Denne rekkefølgen er litt funky, men vi får bare se. Ja, altså, husk, hadde vi veto på Bloodborne bosser, eller var det sånn at vi ikke har det på bossfights? Jeg tror ikke vi hadde det på bossfightene. Det er fordi det ikke er så mange av de. Nei, men det er egentlig ikke greit. Ja, makes sense to me. Alright, men da begynner vi. Ja. Først er Ancient / Ancestor Spirit, ikke sant? Regal Ancestor Spirit. Ja, det stemmer. Regal er den heter. Eller Regal. Mm. Ja. Mm-hmm. Hva synes vi om den? Jeg elsker den. Ja, den er visuelt sinnssykt fet. Og musikken da? Ja, det er vel kanskje den mest unike bossfight-musikken i FromSoft. Mm. Ja, så sømmene er liksom, de har sånne spøkelser av andre dyr, og... Det begynner å rulle, og... Ja, den er veldig fin. Og så er det som Rune sier, liksom alt med omgivelsen rundt og sånn, det at du liksom finner den her etter at du har gått ned den der lange heisen og finner liksom... Ja... Ja, aktivert. Ja, det at du må gå rundt og så tenne de der 5 eller 6 eller hva det er ildstedene for å åpne tilgangen til den. Ja, dette er en av favorittene mine, ass. Det er men vi tar begge to nå, ikke sant? Som en. Ja, de er såpass like hverandre. Jeg synes det er Jeg er med på det. Ja. For det hadde påvirket skåren min litt, fordi det er jo ulempen, ja. At han mister jo litt av skjermen, fordi du møter en lesser version av ham først, på en måte. Men hvis det ikke er noe problem, så kommer det ganske høyt for meg. Mm. Min ene innvending mot de bossene, altså jeg elsker de, og det må jeg få sagt med en gang da, at nå skal vi bruke hele skalaen. Det er ikke så mange av de bossene her som jeg mener er F da, sånn utgangspunktet. Nei. Men vi skal prøve å bruke hele skalaen og sette de litt opp mot hverandre da, så det er på en måte Elden Ring som er måleskalaen her, ikke sant? Ja, det er liksom det beste i Elden Ring versus det verste i Elden Ring. Ikke det verste i spill, liksom.
Nei, så kanskje egentlig skalaen går liksom fra C til S, i stedet for fra F til S, egentlig. Sånn, egentlig så er det sånn. Det er litt som å ranke Mario-spill, at liksom, det finnes ikke så mange dårlige Mario-spill. Ikke sant? Og i den sammenheng så er jeg mer glad typer bosser i Elden Ring enn disse. Så for meg så skårer det litt lavere, bare rett og slett fordi jeg foretrekker en del av de andre litt mer metal-kampene. Så jeg har den ikke helt på topp selv da, men bare for rankingens del da. Ja, jeg tror for meg så er den er på en A. Ja, den er såpass høyt. Jeg ville satt den på B nå, etter mitt resonemang. Jeg tror jeg også er med på B. Ja, jeg bare sier full pott med en gang. Jeg liker at fordi det er sånn, det er helt klart noen andre bosser jeg synes det er litt mer sånn tilfredsstillende og utfordrende å slåss mot og sånn. Men han er en sånn der, han er en kul sånn palette cleanser da. Han skiller seg så godt ut, for han er ikke en sånn crazy super reactive bosskamp. Det er bare et sånn kult event. Et spektakel, ja. Og jeg likte det kjempegodt. Ja. Og musikken hans er så unik, og han skiller seg så veldig mye ut da, med designet sitt. Ja. Men den er liksom ikke... Det er som du sier, det er liksom ikke den feteste bossfighten sånn utfordringsmessig. Så jeg lurer på om jeg går ned til en B, jeg også, faktisk. Da blir det en A i gjennomsnitt. I og med den ikke AS. Nice. Vet du hva som hadde vært veldig morsomt hvis den, med den bosskampen, som hadde gjort den hakket bedre? Hvis den plutselig midt i der hadde bare ropt Moose Witness! Ja. Nei, jeg tror ikke det, altså. Jeg har litt tvil, faktisk. Var det et ordspill, eller var det ikke det engang? Derfor har vi DLC senere, eller så kan vi teste litt ting. Ikke sant? Rune modder Elden Ring for å holde til. Men neste er det Astel han heter? Ja, er det ikke det? Astel of the Stars, eller noe sånt. Greia der, ja. Det er ikke broren hans, det er den ordentlige. Ja. Dette her også. Den er jo også en bossfight i hva er det, Consecrated Snowfield den heter? Nei. Jo. Nei, ikke den. Den ene i hvert fall. Jo, det er storbrorne. Ja, i den en av de der catacombs, eller cavesa der. En av de jævligste bossene i spillet, når du får røyta av stell. Natural Born of the Void, stemmer det den heter. Ja, fordi dette her er bossen jeg kunne ønske det var så mye mer, ass. Han er så unik. Det var kjempekul. Og så er sangen veldig ekkel. Ja, og det er sånn moment. Det er liksom en sånn der rar, tynn, lanky greie. Ja. Som du bare kommer inn til. Litt sånn, du vet ikke hvor du er engang. What is this shit? Ja, fordi for meg, han er sånn der... Jeg synes han nesten hadde passet kul som på en måte den siste boss i et soulspill også. For han er så extravagant. Han kaster galakser og sånn på deg, og sånn der stjernestøv og meteorer og teleporterer og... Han skiller seg veldig ut, ass. Han er litt Orphan of Kos. Ja, han er det. Bare voksen. Ja, kom igjen her da. Ikke dra inn Orphan of Kos og sammenligne med den her. Nei, men, ikke mekanisk, men sånn. Nei, ikke mekanisk. I looken, eller hvor rar han er. Han er jo en sånn spinkel alien, liksom. Jeg er ikke noe sånn superfan av denne, egentlig. Altså, jeg liker den selvfølgelig kjempegodt, men jeg er alltid glad når jeg er forbi den. Sånn, jeg går ikke og gleder meg til å slåss på den hver gang jeg kommer dit, liksom. Dette er jo en boss du må gjennom for å fullføre Rani-questen. Ja, stemmer. Mm. Ja. Så det er på vei dit, og den delen av det synes jeg er dritkul. Men selve bossfighten i seg selv, ja, ikke helt der, altså. Jeg er litt sånn C på den. Jeg tror jeg ligger på en B, for jeg synes mekanisk så er den ikke så spennende som han kunne vært. Men jeg synes fortsatt det er en B på grunn av alt det andre. Hvor rar han er, og creepy, og stemning, og alt det der. Jeg går opp til en A, fordi jeg synes mekanikken er så veldig kule. Med at nesten hvert eneste attack han har er delayed. Han liksom slår ut de der nebula stormsa som eksploderer etter hvert, og slår hendene ned i bakken og lager shockwaves etter hvert. Og akkurat den der når han teleporter langt unna og begynner å tjøkke en hel meteorstorm på deg, den kan gå til å ta seg en bolle. Men han er
han var bare så kul. Han er guffen. Det er veldig sånn ladet stemning når du slåss mot den. Og du føler ikke at du skal kunne klare å ta denne. Du klarer det, vet du. Ja, ja, du klarer det. Du gjør det. Du gjør det. Jeg synes den er kul visuelt og creepy og sånn, men jeg husker ikke så mye av hvordan fighten gikk, sånn ren mekanisk, så jeg tror jeg er på en C, altså. Da blir jeg med Svensen på A. Nice. Ok, blir det B da? Hør sånn ut. Hør sånn ut. Ja. Og Commander Nile. Uff. Ja, nå blir det godt. Den husker jeg godt. Nå blir det complicated, altså. Ja. Oh, det er drittsekken der. The leg of doom. Ja, fordi alene så synes jeg det er en av de kuleste bossene. Mm. Det er den mest anime i hele Elden Ring. Ja, bare at han bruker snøstormen mot deg for å gjemme seg angrepene, mens han liksom åpner opp med lynbeinet sitt, og han er så swagger, rett og slett, så det er skikkelig enig med. Men jeg kan ikke fordra at han starter med to andre folk også. Nei, det er kjipt, det er enig. Jeg synes, det ødelegger så mye av den bossen. Det har jeg ikke tenkt på, fordi akkurat som dere sa, så elsker jeg Nile for seg selv. Men jeg blir alltid dritsur. Ja, må ta han for å hente den der medaljongen der oppe. Fordi de to folka, du bruker jo så mye tid og energi på å bare få de vekk. Og så begynner fighten, liksom. Det er dårlig gjort. Skal jeg være helt ærlig, det er veldig kjedelig at han har det mest abusive, eller abusable heter det, attack pattern i hele spillet. Du gjør én manøver, og så kommer han til å gjøre det samme attacket igjen og igjen og igjen til evig tid. Oi, det visste ikke jeg. Det er litt boring. Det visste ikke jeg heller. Han gjør den der, han liksom sklir bortover langs bakken, ikke den når han hopper. Og hver eneste sånn skli ender i en parry, så det er liksom, ja. Det er som det blir nevnt i chatten her, du kan bruke de minionsa mot den, og det var akkurat det jeg gjorde på min playthrough. Ja, du stabber med sånne ting. Mhm, og det synes jeg gjør bossen kul. Hvis du har med din egen big boy, da. Ja. Veldig kul visuell og hele pakka. But leaves a bit desired, så jeg sier C. Jeg er også på C. Og Nile er jo også i Kaelid, bare så det er nevnt. Ja, altså, det vil si det er en ja, det er en kopi av han. Det er vel O'Neill han heter. Ja. Og er han Stargate S21? Han kan du snike deg innpå bakfra og bruke poison på, ja. Hvis du er lav level. Det er så dumt, altså, fordi dette er sånn typisk S-boss for meg. Hvis det ikke hadde vært alt det andre jeg så hatet med. Med de folka og sånn. Så jeg tror kanskje jeg sier C og... Ja. Jeg synes han er kul. Jeg synes ikke det nødvendigvis er sånn kjempeproblematisk at han har minions, så lenge man på en måte løser det litt smart. Så jeg... Det er litt tilfredsstillende det også. Jeg synes det er en B. Ja, men altså er det på B. Men da blir det C. Se på deg. Ja. Hva heter han her igjen? Dragon Knight something something. Ja. Failed Dragon Experiment. Dragonkin Soldier of Noxtella, sier Night Horser. Det ja, stemmer nok. Han som ikke gidder å reise seg opp når han spøker på lage en drage. Det er nok den bossen som har drept meg mest sånn rett før jeg har tatt den. Jeg har tenkt å liksom nå ta en, og så blir jeg litt confident. Så har han et eller annet sånn superattack som one-shotter meg. Ja, fordi den du møter liksom nede der, nede ved alle Mavertune og dritt og møkk, han synes alltid har vært ganske grei. Mm. Men han som du møter opp på toppen av det der waterfall opplegget og han kødden i Lake of Rot, den er ikke så koselig. Nei, det er noe med å prøve å deale med en boss mens du er rotta. Det er sånn passe. Han er jo kul visuell da. Han ser ut som han er in pain. Jeg liker han visuelt veldig godt. Også det der islyne som i hvert fall han er i tua der driver og skyter ut. Det er veldig, veldig visually pleasing. Jeg tror jeg ikke har møtt han her, jeg. Har du ikke møtt en drageper? Du har sånn tre eller fire forsøk på å møte han, altså. Han er litt rundt og kikker. Han dukker opp et par steder. Jeg er bare på min andre playthrough nå, altså, sånn cirka halvveis inn. Nei, jeg har ikke møtt.
Wow. Det var et problem jeg ikke trodde vi skulle møte på, faktisk. Det litt... Nei, det er litt rart. Jeg er ikke sånn kjempeglad i denne bossen, noen av variantene han, egentlig. Nei, du slåss mot den er litt sånn kinky. Ja, eller litt sånn... jeg vet ikke, det... Altså, den Rot-versjonen av den er jo kjip, fordi det er vanskelig å unngå å få Scarlet Rot når du slåss mot den. Men rent taktisk, egentlig, så er jo på en måte alle disse er jo... veldig like. Du skal jo bare komme der litt bak og slå på beina så mye som mulig. Problemet er liksom bare at hvis den slår deg en gang, så er det sånn mye damage. Jeg er så satt opp mot andre ting. Jeg kommer til å gå litt ned på skalaen her, bare for å ha noen der også. Så jeg er nok på E på den. Oi. E, ja. Jeg har fortsatt på en C hos han på han her. Det er mange jeg liker mindre. Ja, jeg må nok si meg enig. Ja, for jeg er på D. Det er kamera-greiene som tuller litt med meg her. Der sa du faktisk noe. Det kamera på den bossen er aldri helt oppnått. Nei, den er kanskje litt vel svær. Ja, jeg blir med på det, faktisk. Ja, da får du det. Jeg blir med på det. Åh, men nå... Dragon Lord, la si du saks. La si du saks. Er dette bare straight ass? Jeg får bare så ikke jeg har misforstått, det er den som er ute på Farum Azula, ikke sant? Ja. Ja, det er soleklar S. Ja, ja, dette er han som kaster lyn og flyr og har vel egentlig 5 huer, men 2-3 av de er avkuttet. Yep. Ja, så må du reise tilbake i tid for å slåss mot den. Ja, sånn. Jeg visste ikke at jeg gjorde det en gang, det var plutselig skjedd. Selv om jeg tror jeg hadde vel 50 deaths eller noe sånt på Placidusax på mitt rune level 1 run, så fikk jeg en helt ny appreciation for hvor utrolig kul han egentlig er. Bare, herregud, det angrep han tar, hvor han bare faktisk skruer av musikken for deg, for å liksom si at nå smeller han. Altså. Ja, når han planter det spiderbakken, ja. Ja, ja, ja. Og det er når han bare forsvinner, og så kommer han liksom fra langt utenfor arenaen og flyr ned og bare, I'm gonna get you! Ja, og jeg synes det er så kult med at du har en så svær boss, som hva det heter, lose track of him da, fordi han også er dritrask når han flyr, og teleporterer med lynsett og sånn. Han er kjempekul. Han er, jeg synes store bosser i FromSoft-spillet ofte er litt problematiske på grunn av kamera, men på den her så er det egentlig ganske greit. Og så den revealen da, at du kommer inn i den arena, så svever den bare i lufta, du lurer på hva er dette for noe, og så begynner du å se, her er det jo noen som ligner på vinger og klør og... Jeg trodde det var Rykard igjen, liksom, så bare var det en tur. Ja, den er dritfett. Det er en S. Ja. Det er en S. Ja, det er greit. Kikke noe du lurer på. Nei. Men så, her er plutselig siste boss. Ja. Ja, hvorfor er han så tidlig? Nei, det er en litt funky liste det her, men Elden Beast. Ja. Kan du slenge rett på F? Ja, oi, men vet du hva? Jeg er faktisk helt enig, ass. Wow. Det er uten noe hyperbole her, den bossen jeg har like minst i Souls. Det er ikke bare mechanics, da. Det er bare liksom... bare hele loren rundt han og historien, og bare hvordan de bygget opp den siste fighten og sånn. Og at han løp fra meg sånn, at jeg ikke kunne bruke hesten og sånn. Og det er bare, herregud, ass. Lore-messig og sånn, så har jeg ikke noe problem, men det er bare en klønete og krunglete bossfight, og det skal liksom være den siste. Det skal liksom være et stort klimaks, og så er det bare knoting, og banning, og skriking. Ja, og bare, favorittøyeblikket mitt i hele Elden Ring var da jeg endelig skulle slåss mot, det er jo spoiler for resten av lista, men da jeg skulle slåss mot Radagon, liksom. Bare det bildøpet til den bossen, og bare, oi, det gikk fort, men nå er det fase 2 med han. Og så kommer den blobben her, da. Bobla? Ja. jeg har ikke så store problemer med den bossen, og så er jeg helt enig i at rent mekanisk og sånt, så det er skuffende at ikke de avslutter med... Også From Software har hatt bedre siste bosser før. Og de har bedre bosser i Elden Ring også. Men kombinasjonen er liksom musikk og det området du er i, og sånt er allikevel ganske givende for meg, da. Så jeg vil ikke si jeg er glad i den, men jeg hater den heller ikke. For my god, et spectacle, det er den. Jo da. Ja, så, som en sånn der, som en sånn hemmelig boss, så tror jeg det likte den mye, mye mer.
At liksom, du går til bunnen av, av treet eller et eller annet, og så bare er han der. Du bare finner et svært åpent vannområde, liksom. Så bare, for jeg synes designet hans er utrolig kult. Men hva er det du ikke liker med Lorne? Jeg holder på å si, Lorne er egentlig, jeg synes ikke egentlig, det var kanskje feil å si Lorne, for jeg liker at det på en måte er en manifestation av liksom, av, det er jo det nærmeste du kommer en Outer God, liksom. Mm. Men det er egentlig bare alt det jeg føler de bygde opp med at Radagon skulle være den siste bossen. Eller Marika, liksom. Og så ble de på en måte liksom bare... Jeg føler alt det ble kastet bort, bare for å ha en litt sånn Outer God-boss på slutten, som jeg ikke likte å slåss mot. Mm. Så det er på en måte det da, at det liksom, ja... Det jeg elsket med den ene bossen ødelegger den her for meg. Det er derfor jeg tror jeg hadde likt den mer hvis han bare var isolert. Og at jeg kunne fucking brukt hesten, hadde også hjulpet utrolig mye. Mm. Yes. Mm. Det man kunne ha gjort der da, det er jo rett og slett bare gi Radagon en fase til, og gjøre den litt sånn som med Melania. Mm. Utvide den boss-fighten ja. Litt. Mm. Mm. Det jeg synes er litt kult da, jeg liker han her visuelt, fordi han er så alien. Men jeg synes det er litt kult at han liksom, etter at du har drept Radagon, så bruker han jo ryggraden til Radagon som sverd. Ja. Mm-hmm. Det er jo litt metal. Det er jo litt kult. Det er litt kult. Jeg synes det er litt kult. Det er jo Thorson til Radagon. Men jeg er enig i at han er ikke den mekanisk kuleste fighten. Så han er litt sånn middels for meg. Ja, han er midt på Erdry. Nei, jeg er nok på en D. Det er en boss. Ja. Jeg har heller aldri hatt problemer med Elden Beast som mekanik boss fight. Men det er igjen litt skuffende at det var det vi fikk når... Vi allerede var på topp tidligere fighten. Ja. Mm. Det er så mange bosser som er mye kulere rett før. Det er det. Ja, godt minst. Jeg husker bare at jeg gikk liksom fra Ishin til det her, og da bare, ja. Ja, det er... Jeg forstår. Holder, ja. Nei, jeg har litt lyst til å plassere den på E, bare for å få... Det skal se pent ut på Tearmaker. På orden, liksom. Men det blir vel kanskje det, hvis det er to F'er og... Ja, hvis det er to F'er, så blir det kanskje E, ja. Da setter jeg den på E, da, bare for å... Få den dit. Det er gode prioriteringer. Det er så mye med han som jeg bare... Hadde jeg hatt veto, så hadde jeg satt den på F der, liksom. Ja. En veto-F. Mm. Det var dårlig stille. Ja, men det... He started it, rett og slett. Han er så irriterende. Ja, slutt å løpe fra meg, liksom. Du skal være gud, liksom. Men alright. Alright, da skal vi til Elemer of the Briar. Ja, han er også flere. Ja. Darth Vader. Ja, han er... Jeg digger at han har liksom faktisk et Force-sverd. Yep. Som kan fly rundt uavhengig av han. Det er veldig kult. De fleste gangene du møter han ute, så synes jeg han er kanskje en av de vanskeligste bossene i spillet. Ja, for han møtte jeg aldri ute. Nei, det er vel han dukker opp på natta hos de merchants og sånt, gjør han ikke det? Ja, opp med flere. Ja. Så er jo han i Castle... Riktig. Ja, den med poison rundt og Castle sånt. Der. Ja. Mm. Veldig sånn, hvis jeg ikke husker helt feil, så er det veldig sånn klaustrofobisk fight. For det, ja, det heller rom. Det er ikke så stort. Nei, og så står det alle de langbordene der og sånt, som du må rulle gjennom og få bort. Ja. Stemmer det. Mm. Ja. Han er veldig kul. Han er kul, men... Han var en sånn boss som jeg tror jeg kom til den på akkurat riktig tidspunkt. Jeg var liksom perfekt levelet for han. Mm. Så det var litt vanskelig, men det var overkommelig etter et par forsøk, da. Mm. Og det var bare, da kunne jeg liksom bare se på noe beundre hvor tøff han var. Mm. Og det var litt kult, så jeg liker han her. Jeg har han på hvert fall, kanskje på A, faktisk. Jeg og dama spiller jo annenhver death når vi spiller om FromSoft-spillet, og jeg mener å huske at jeg deva brutalt på han her, og så tok huden på første forsøk. Nei, det er han. Kan jeg snakke litt om Shaded Castle også? Ja. For det, jeg synes som område, og den funksjonen det har i spillet, synes jeg er dritkult. Fordi du kan egentlig bare gå inn der for å gjøre noe med Millicent-questen, og stikke liksom, bare ikke gjøre noe mer.
Og så kan du gå og ta den bossen her, og så kan du også progresse patches questen. Og så den har liksom mange funksjoner da, men alt er optional. Jeg synes det var litt kult da. Så er det morsomt at han er en Malenia fanboy. Det er også sant. Han har bildet av Malenia på veggen. Wow. Beløyd. Nei, jeg gir han en B. Sånn som ja. Er kul. Han kan være skikkelig tricky, men hvis du er sånn, i hvert fall ish fjemlevelet med en, så er det egentlig bare kos. Plus at han har et core sword. God damn. Ja, that. Jeg er nok på B selv også. B eller C, ja. Kanskje. Ja, jeg tror jeg er på C. Jeg joiner Nick på C. Ja, jeg er også en C. Ja, da blir det vel akkurat en C da. Sorry. The Last Giant. Ja, fordi nå kommer du. Dette er jo skikkelig kontroversielt også. Det er helt utrolig at en så svær boss... Han er jo giant, men det er jumpscare encounter allikevel. Ja. Du ser liksom i avstand, og så, what that man doing? What? Og så plutselig så helsebar. jeg synes det var så kult, altså, for bare, vi har slåss mot så mange troll før det her. Ja. Men så plutselig så finner du denne gravplassen med noe som ser ganske mye større ut. Og jeg tenkte bare at, men har jeg ikke slåss mot giants hele tiden? Nei, det hadde jeg, for dette er the first real giants du finner. Eller the last giant. Ja, the last giant, det var ikke bare den siste. Og dette er en sånn spesiell, fordi første gang jeg slåss mot han her, så hadde jeg liksom the perfect encounter, da. Jeg hadde akkurat levelet av greit, jeg klarte å dodge alle angrepene hans akkurat som jeg skulle, og liksom, jeg hadde ikke så problemer med kamera og sånn. Men andre gang jeg spilte med han, så var det helt krise, når jeg hadde tyngre våpen. Ja. Han var så vanskelig, og da var kameraet overalt, og han rullet i meg når jeg skulle rulle bort, og det var litt sånn... Han beveger seg mye for å være så svær. Blir det en bo? Men herregud, musikken hans. Han der klikket for meg ganske fort, med tanke på å bruke torrent og bytte og gå av og på og gjøre det til riktig tidspunkt og sånn. Så jeg synes det her er en kul boss fight. Jeg vet at det er mange som ikke liker den, men... Jeg elsker den. Ja, den er... Ja. Ja, for selv om jeg hadde en fælt andre inntrykk, så tror jeg fortsatt at jeg elsker han skikkelig, altså. Ikke tror, jeg vet. Han er liksom... Det er for meg en veldig sånn ikonisk Elden Ring-boss. Og det er en av de liksom, første kjempebossene som jeg faktisk var skikkelig kult å slåss mot, da. Ja, jeg synes han er sånn irriterende vanskelig på meg, sånn uansett hvor forberedt jeg føler meg. Okay. Så det er sånn, nå kommer jeg til å slite med Fire Giant igjen. Men han er jo sykt kul, da. Og så har han kanskje den mest ubehagelige transition cutscene jeg har sett på. Ja, han river av beinet sitt. For et ekstra ansikt. Ja, og det er jo... Det ansiktet er jo liksom... Det ser ut som det er gravet ut av alle de andre trollene. Men han har det fortsatt. Ja, sånn, ja. At liksom alle de trollene har jo liksom et høl der hvor han her er ansikt. Så det er et synlig spørsmål. Ja. Jeg tror jeg er på B på han her. Jeg går opp til en A. Jeg har ikke sagt noe enda, men jeg er ikke noe glad i den bossen. Jeg liker musikken, jeg liker utseendet på den, men jeg hater å slåss mot den. Det er en av de største, hva skal man si, negative... barrierene i spillet, for du må igjennom for å få progress, liksom. Den står bare der og... Ja. Jeg tror spillestil har mye å si på om han her er fornøyelig eller ikke, egentlig. Jeg tror det jeg ikke liker med den er at den er så langdryg, og at den gjør så utrolig mye damage på det, og det skal så lite til før du har vært der og brukt ganske lang tid da, på å komme deg til fase 2, og kanskje du nærmer deg slutten, liksom. Og så kommer han med et av de der illeangrepene som bare er ille overalt, og du har ikke mulighet til å komme deg unna. Kanskje du til og med må gjøre et ekstra trykk på kontrolleren for å sømmene torrent igjen. Og så klarer du bare ikke å komme deg unna tidsnok, og så må du bare gjøre det en gang til, da. Ja. Nei, altså, når han gjør den flammegreia, det er jo å kaste seg på hesten, ri rundt, få overblikk, passe seg og ri inn igjen. Altså. Jeg vet jo hva man skal gjøre.
Ja, jeg skjønner. Altså, jeg prøvde ikke å si at du ikke gjorde det. Nei, men jeg er også sånn der at jeg tror spillespill har veldig mye med det å høre. Mm. At du har, i hvert fall for min da, for jeg hadde jo veldig raske angrep første gang jeg tok han. Som så at det bare funker kjempebra. Nei, og det var litt kult at det var en så svær kar som brukte hele arenaen sin når han slåss og sånn. Mm. Og igjen, ja. Musikken er så stilig, altså. Jeg hater den der rullingen han gjør. Ja, fordi det er det verste. Ja. Det er en av de jeg også likte, at liksom han, nå ruller han, men jeg klarer akkurat å finne en liten gap når jeg ruller også. Invincibility frames. Ja, ikke sant. Nei, så jeg vet ikke, altså, skal jeg bare dømme hele liksom, første inntrykket mitt her? Kanskje jeg bare gjør det. Da blir det god stemning for min del. Jeg vet hva, jeg tror jeg bare gjør det. Oi. Han er uten tvil, han er liksom av alle bossene den jeg liksom likte best. Mm. Når jeg fikk den fighten med han. Jeg gir den F, egentlig bare fordi mens vi snakket om rullingen så kom jeg på at jeg har opplevd flere ganger at han ruller vekk fra meg, langt unna. Så bruker jeg litt tid for å komme bort til han, og så bare ruller han igjen med en gang. Og så bruker han lang tid på å komme tilbake, og så ruller han enda en gang, og han har gjort det 4-5 ganger på rappen, uten at jeg får inn et eneste slag på han. Og det er ikke greit. Tenk deg hvor mange ganger du har rullet mot de andre bossene i spillet, Rune. Ja, det har ikke Fire Giant noe med. Det vet ikke han. Dette er sånn der Tangrowth spike i verste best. En S og en F. Ja, jeg gir den F. Wow. Og jeg er på B. Ja, ja. Jeg er på A. A, sammen med Svens på den. Oi, nice. Ja, hva i all verden blir det? Who am I? I'm doing my part. Yes. Ja, ja. Jeg tror det ender opp på en B, da. Ja, nei, den her og Regal Beast var lenge de jeg hadde på delt førsteplass. Da. Jeg var ikke helt sikker på hvem av de jeg likte best. Etter en playthrough. Nå var ting kanskje litt annerledes, men... Nei, for en... Jeg synes det er en så ikonisk og kul fight, ass. Den er det. Når du ser den første gangen, så er det sånn, wow. Så har vi Godfrey First Elden Lord, det vil si Ghostfree. Ja, ja, dette var min jumpscare boss, husker jeg. Wow. Jeg, bare, ja, jeg bare gikk inn i rom bare, det er fucking Godfrey som var her. Men er det den vi skal rangere, eller er det Godfrey? Nei, skal vi ta begge, eller skal vi ta bare en av de? Nei, for det er jo samme moveset som fase 1. Det er jo egentlig sant. Ja, det er kanskje det. Ja, stemmer det. Ja, men jeg bare ta den som en bite slice, og så bare judger vi Godfrey. Hopper vi rett til vanlig Godfrey. Yeah, Warrior. My god. Warrior, Horaloo. Dette, i min mening, er den mest tilfredsstillende fighten i spillet. I agree. Det er en rytme her som bare, åh. Det er lite som føles så bra som å hoppe når han stomper i bakken. Ja, og så slå rett ned. Og så ikke ta damage, ja. Ja, det er så tilfredsstillende. Det her kommer en flex fra meg. Det her er en av de vanskelige bossene i spillet som jeg klarte på første forsøk. Oi, wow. Oi. Første gang jeg spilte. Det ikke verst. Og det var så, det føltes så bra, altså. Ja, dette er... Sorry. Nei, det var sånn. Dette er litt sånn som i Bloodborne. Når du får en duell, så pleier de som regel å være stellar. Skikkelig stellar. Og Godfrey er intet unntak. Dette er en soleklar S-tier fra meg i hvert fall. Meg også. Jeg tror han er A for meg, men jeg er veldig med på S. Ja, for her er jeg litt sånn splittet. At jeg synes den første fasen hans er den jeg liker best. Med den svære øksa og sånn. Ja, ja. Jeg elsker timingen på alle angrepene hans. Mm. Og hvor hardt de slår hvis du blir truffet. Og at han bare river opp bakken og sånn. Han er bare helt gæren. Og jeg liker Horaloo-fasen også. Men jeg kunne kanskje... Ja, men jeg kunne ønske at de var... at han fikk fullt liv igjen, for jeg synes den går over så fort. At det liksom, jeg forstår sånn. Ja, at jeg får ikke nok tid med begge fasene, da, føler jeg. Det hadde gjort det ganske mye vanskelig, det skal sies. Men ja, jeg fikk nok tid. Nei, fordi, ja, så er det liksom at
jeg synes den første var veldig, veldig kul, og jeg liker den andre også, det at du faktisk kan bli wrestling move og suplexa og alt det. Det er en utrolig unik bosskamp. Men jeg synes det gikk så fort over, for min del. Altså, hei, hei, hei. Ikke blame spillet bare for at du er sånn der gale Mathias flink, ok? Nei, men det var ikke det, altså. Jeg bare... Nei, jeg kan jo si at han... He did wreck me a couple of times, han gjorde det. Men... Nei, jeg ville bare hatt mer av begge to, er på en måte det som er greia for meg her. Ja. Så jeg har han på en veldig sterk B, har jeg. All right. Awesome. Er det noen som ikke har... Jeg har jo bare slåss mot den en gang. Ja. men den ene var... Det var jo sånn at det var... Det er en S. Jeg gidder ikke tenke noe mer på det. Det blir ikke da S, hvis det er tre... Tre S-er en A og en B? Ja. Da blir det vel egentlig A, gjør det ikke det? Ja, hvis du har grei med å få på S. Ja, hvis jeg sier S, så er det S. Ja, you better make a choice. Vet du hva? Det er greit, jeg sier S. Nice. Oh yeah. All right. Godskin Noble. Jeg liker den her, vi kommer tilbake til Godskins snart, men jeg synes den her synes jeg faktisk er ganske morsom. Ja, han alene. Ja, for dette er han alene. Ja, dette er han store alene. Ja, men er den andre alene, er den også med på tjern? For det er jo også en boss fight. Hvis den skal med, så bør den andre med også. Ja, den er ikke på lista, ser du som. Ja, det er litt synd. Det er merkelig. Ja, det er litt rart. Ja, fordi jeg synes de er veldig kule hver for seg. Mm. Ja. Det er stammen hvor det blir helt krisemodus. Ja, det er akkurat det. Nei, jeg synes det er han du slåss mot i Volcano Manor. Mm. Yes. Og når han får den der faseendringen hvor han blir enda større og begynner å rulle, ja. Det er et av de stedene i Elden Ring hvor jeg faktisk begynte å le. Jeg synes det var liksom, det tok av på et sånt nivå jeg ikke forventet. Mm. Det er, jeg hater det, takket. Ja, ja, ja. Det er ikke egentlig. Mm. Men det er så mye flavor til Big Boy. Ja, dette er en gliseboss for meg. Det er kjempegøy. Jeg gir den A, fordi han er så morsom. Ja. Det er jo også en av de kuleste arenaene i spillet, synes jeg. Faktisk. Mm. Det er ond kjerke. Booster jeg den litt på arena og omstendigheter og sånne ting. Men den tynne versjonen synes jeg er dritkul. Ja, det er en av mine favoritt-encounters også. For jeg går til det der stedet hvor alle danser og sånn. Og så er han på toppen av klippen. Ja, ja, det stemmer. Plutselig bare kommer han. Ja, og han bare strekker seg og har sånne sorte flammer. Og det bare, hele oppsettet der er så... Det er så bra build-up. Det er kjempekult. Han er også i bånden av den der tårnet i Kaelid. Uff, ja, akkurat den varianten kan ta seg en bolle. Den er vanskelig, den. Å, ja, den er tøff. Den er tøff. Altså, det her er skuffende, ass. Fordi jeg tror jeg har sjukeboller på C, kanskje. Jeg er med på C på den. Mens han lange hadde jeg satt kanskje på S. Han synes jeg er så kul. Jeg tror jeg er med på en C på han, ja. Jeg gir den B. Ja, da får han C. Så, er det Godskin Duo? F! Ja, det er en sånn typisk F, ja. Ja, det føles ofte cheap med flere på en gang, og dette er liksom det beste eksempelet på det, føler jeg. Jeg vil fortsatt pat meg selv litt under back da, at jeg faktisk klarte å ta de level igjen. Du gjorde det. Ja, det er nesten... Det burde ikke vært mulig. Nei, det er gidrikt. Gidder ikke jeg prøve på en gang. Nei, du trenger ikke å gjøre det, altså. Det er kanskje litt street cred. Jo, men det er ikke verdt det. Nei. Jeg lurer på, det var enten der eller på Fire Giant som jeg ga meg på mitt level 1 run. Jeg er ganske sikker på at du kom til de. Ja, jeg tror også. Fire Giant slutt. Ja. Ja, nei, det er nei. Nei. Og så her er det jo også masse taktikker du kan bruke, da. Du kan få denne til å sove, for eksempel. Ja, har du sleep pot, så blir det basically bare du slåss mot en om gangen. Og da er det på en måte greit, men jeg liker ikke Gang Squad-bosser til å begynne med. Nei. Åh, vi gjør det vanskelig for å legge en til.
Ja, det er en kjip måte å gjøre det vanskeligere på. Ja, jeg liker ikke. Det virker som de prøver å gjøre det til liksom Ornstein and Smough-fighten i spillet. Ja, men, bare at de får det ikke til. Nei, det funker ikke. Det er ikke like tight designet som den fighten. Så, nei, i hvert fall satt opp mot den bossen som kommer ganske rett etter du har tatt det, så er dette veldig surt i forhold. Sant. Ja. Det er sant. Jeg er med på å gi den her en F. Jeg er ikke helt på F selv, men jeg går med på det. Nei, det var litt mer lull i en F, men jeg luller ikke, jeg har den på F. Nei, synes det er en E, ja. Ja. Ja, jeg kan være med på E og bare sånn at de ikke føler seg så såret, men det blir fortsatt en F. Ja, det gjør det. Det er nok F'er. Ok. 3 F'er og 2 E'er. Ja, det var det. Ja, da blir... Jeg vil at de skal få en F, altså. Ja, ok. Ja, ja. Nei, da blir det F. Så har vi Leonine Misbegotten. Ja. Jeg synes den er litt kul. Ja, han er litt kul. Han er også en sånn her litt sånn kaos-duell. Ja, han er veldig på. Veldig på. Ja, kul arena også, synes jeg. Jeg tror favoritten min er ikke han første vi møter. Han ved Game of Thrones sverd, eller liksom. Nei. Men han vi møter opp i isplassen, han som faktisk har sverdet til Radagon. Ja, riktig. Stemmer det. Ja, for det er han her du får grafted sword på det. Ja. Stemmer. Blant annet. Så er det en til opp i isplassen. Ja. Og så er det også en... ja, nei, nå tenkte jeg på noe. Jo, det er den han som tag-teamer med den jævla Rune Knighten. Ikke Rune Knight, Crucible Knighten. Ja. Ja, det stemmer det i slottet der, ja. Ja. Mm. Så får du veldig kul å si da, nam. Det er ikke sant. Jeg skal ha creds for at du får Grafted Sword, da. For det er den bilden jeg kjører på min playthrough nå, faktisk. Nice. Mm. Ja, men Ruin Greatsword pluss 1 på den, ass. Oh. Det er kuleste våpenet i spillet. Rett og slett. Mm. Nei, jeg synes han er kul, jeg. Han er veldig aggressiv. Han gir ikke så mye tid til å puste. Men han er heller ikke den største staggermeter i verden. Så det er liksom ikke helt one-sided. Og så det at han er så beating. Han liksom bruker hele kroppen sin til å angripe deg. Mm. Han er... he's my kind of boy. Ja, han er kul. Og lore-messig, jeg liker også at han er fra et helt annet sted på kartet, liksom. Ja. Så bare har travlet ned dit, og jeg synes det var spennende, fordi du går jo i dette slottet som har blitt overtatt av monster og sånn. Og da var jeg veldig sånn, ok, hva er roten til alt det her? Og så er det bare en dude på stranda, tror jeg, et lite øyeblikk. Men så er det han, bare... Mitch fra Baywatch? Ja, hold på å si. Ja, bare, hva er han jo her, hæ? Og så begynner du å møte han til vanlig etter hvert også, ikke sant? Yes, ja. Sånn visual storytelling liker jeg veldig, veldig godt. Mm. Han har bare gått ned der, han. Og bare lagde en Smurf-account, og bare banket av folk. Ja! Det er det han gjør. Han Elo-Smurfer, rett og slett. Mm. Men jeg liker det slottet der veldig godt som område. Altså, ja. Det er jo et av de første stedene du kan dra til på det levelet du er, da. Stemmer. Det er vel sånn level 10-15 ish. Du kan gå dit og gjøre ting. Jeg synes det er en veldig kul location. Den der haugen er like ved inngangen. Og ja. Det er veldig stille, altså. Jeg gir han en B. Jeg tror kanskje jeg er sånn alt i alt er på C. Ja, så er jeg på C på han. Jeg er på B. Det er Andreas som avgjør. Ja, jeg lurer på om jeg er på en D. Jeg synes liksom han er helt... Han er helt grei. Det er jo en boss. Det er ass. Da får han en C. It is a boss of all time. Er dette her The Golden Dragon? Det er litt vanskelig. Det så litt ut som Nightmare Dragon. Ja, kanskje det er 46. Men hva skjedde med de 45 første siden? Åja, nå tok jeg en. Herregud, ok. Ok, Lich Dragon 46. Lich Dragon 46. Ja. Den er veldig kul. Han er kul. Han er, ja, det er en kaos fight. Det er Fia-dragen, ikke sant? Ja. Ja. Og han hopper opp i lufta, og så liksom maner han fram 2 sånne spyd. Og smeller det ene i bakken etter andre, så du har bare sånn
millimeter å bevege deg på gjennom disse rundslagene, da er jeg enig med. Det er det, ass. Mm. I'm an easy man to please akkurat der. Og så fant vi ut på streamen at han er forbausende weak to fire. Ja, det er han kanskje. Ja, natural enemy, jeg guess. Fire. Det er sikkert litt dragon-biten i navnet, altså. Undead liker ikke å bli brent. Ja, jeg synes den var kul. Ja, jeg har den på en B, tenker jeg. Jeg er med på B. Jeg kan også bli med på B. Tror jeg er på A her. Du er A nå. Ikke A nå. Ja, jeg blir på A, ja. Alright, da får den B. Hvem er det neste her? Det er Loretta. Loretta, ja. Ja, for jeg blir begge Loretta her også. Ja, da kan du fjerne den blå, sikkert. For dette er jo the real Loretta. Ja, yeah. Reletta. Ja, for er det der den andre Loretta? Jeg tror det. Ja, det kan stemme. Ok, da gjør vi sånn. Ja. Ja, fordi dette er den jeg synes er, i hvert fall personlig da, jeg synes dette er den mekanisk beste bossen. At det er den bossen jeg synes det er, uansett hvor mange ganger jeg spiller gjennom, så er det den jeg synes er mest tilfredsstillende å slåss mot. For jeg synes timingen på angrepene synes jeg gir mening. Jeg føler ikke det er noe særlig bullshit. Det er en ting. Og jeg synes magien er så kul også, med at hun bruker blå magi for å både forsterke angrepene sine med dette her, denne clave-spydgræs i, men også den der bua. Så uansett hvor den er på liksom arenaen, så kan den angripe deg da. Det er kult. Dette er hun på hest i Haligtree. Ja. Not a fan. Jeg liker hun, men jeg er ikke en favoritt, liksom. Hun er også på B, tror jeg. Hun kan være veldig frustrerende. Ja, men jeg liker liksom moveset henne, så at hun er en magic knight, liksom. Ja. Det er veldig kult. Jeg føler at det er akkurat nok støy med magien til at jeg må liksom passe litt på, men at jeg fortsatt har kontroll med det. Med at hun lager disse her sverdene som svever over henne og sånn. Jeg blir ikke sånn for overveldet av hun. Ja, det blir sånn der, oh shit, nå er det på tide å konse litt ekstra. Ja. Et par sekunder, og det sånn synes jeg er kult. Det er veldig fin balanse på det da. Nei, så dette er... Du er veldig stygg på level 1. Ja, det tror jeg på. Ja. Det tror jeg på. Jeg gir deg en B. Jeg er på C. Ok. Ja, jeg tror at jeg synes det er en solklar S for min del. Jeg sleit litt med å huske hun, så jeg tror jeg blir med på en C. Da får hun en B. B for B. Magma Worm. Ja. De kan du få billig om, ass. Ja, de har jeg på sånn D. Jeg synes den aller første du kan møte, han i liksom det toppen av det fjellet. Ja, etter de fuglene og sånn. Ja. Det synes jeg var en veldig kul reveal. At du går inn og så, ja, men her var det ikke noe. Så popper opp en livsøl, og så bare ser du han komme krålende bak det ene fjellet. Det var sånn, det er kult. Men han er litt møkk og slått mot, det er han. Det jeg ikke liker med han, er at han er liksom helt ok vanskelig i starten. Men så, jeg tror i fase 2, så får han en sånn her attack som bare litt sånn cheaply one-shotter deg. Når den bare begynner å charge, liksom. Ja, jeg tror det. Jeg har blitt liksom one-shotet av han. Og så igjen så har jo han Theodorix, eller hva han heter for noe. Han som er oppe i isplassen. Han har overstattet han. Ja. Jeg er ikke så glad i bosser som one-shotter deg med fullt liv. Nei. Det er ikke sikkert det alltid gjør det, da, men ofte når jeg møter han, så føler jeg at han gjør det. Jeg synes han som gir deg den der Moonblade-katanaen, jeg husker ikke hva den heter for noe, den magi-katanaen. Han synes det er ganske morsomt på en måte. I Kaelid? Ja, i den hula. Ja, stemmer det. Ja, han synes det er ganske ordentlig. Det er fordi at han er betraktelig scruncha i stats. Men sånn, ellers? Nei. Kan gi han her en D, altså. Den jeg liker best av disse er den som er i den caven opp mot altså fra Ljurnia opp på platået, liksom. Så er jo det siden av bossen rett før du kommer opp der. Eventuelt så kan du gå ned, da, hvis du kommer fra andre siden. Ja. Det er den versjonen av de som jeg liker best. Ja.
For der har du litt, det er litt søyler i rommet og sånt. Du kan bevege deg litt mer. Du kan kontre det der kjipe. Nå skal jeg bare spy alt jeg har av lava og dekke hele det området her, folkens. Så har du litt mer retrettmuligheter. Den som er oppe i fjellet, det er, ikke sant, du kan risikere da. Det eneste veien du kan løpe er ut i den andre lavaen. Ja, det er sant. Det er ikke noe kult. Jeg har ikke så mye hverken imot eller for den her. Det er en boss. Kan ikke huske at jeg har hverken slitig eller på en måte overkjørt den. Ja, jeg tror jeg er på for å bruke hele skalaen, så setter jeg den på en E. Ja. Ja. Jeg er på det. Jeg er på det, ja. Jeg er på det. Tror jeg også er på det. Jeg er på det. Ok. Margit. Ja. Det her er jo et perfekt eksempel på det FromSoft gjør så godt i mange spill, at du møter liksom den første bossen som er veggen, spesielt for nye spillere, hvor du på en måte må lære deg spillet. Hvor spiller virkelig klikker, og det har jeg skjønt på mange som har spilt Elden Ring, at det er det første FromSoft-spillet dem, så at Margit liksom er den... Det er da de skjønner hvor fett det egentlig er, når de endelig tar Margit. Så det er en opplysning. Dette her, hvis du sammenligner den med Apple, så har den litt den samme effekten. Du tatt med hvem da? Eller hvis du sammenligner med Father Gascoigne, ja. Det er litt den samme effekten. Og så de fleste som startet, i hvert fall i starten da Elden Ring først kom ut, så var det sånn at man surret litt rundt Limgrave, og så gikk man jo ganske raskt til Stormwind Castle, fordi det var der pilene pekte og sånne ting. Og hvis man kommer dit da, som level 15 cirka, så er det jo en kjempesei og ganske tøff fight. Ja, fy. Men etter hvert som jeg har liksom begynt å utforske, liksom, jeg drar sjøer, jeg drar til Inok Kaelid, du gjør masse greier liksom, før jeg går dit, så er det jo bare sånn, jeg trenger ikke å se mange ganger på Margit før den er borte, liksom. Så den har sunket litt i anseelse hos meg, men i starten, første gangen jeg slåss mot den mossen her, så var det i hvert fall en A, liksom. Ja. Det var en kjempekul opplevelse. Ja, jeg fikk jo tilgang til den der... tidlige betaen av Elden Ring. Hvor vi, gjorde vi alle? Ja, stemmer, når vi kunne utforske startområdet. Yes. Og jeg husker veldig godt de timene jeg satt med Margit. For det var sånn, ok, nå spiller jeg et FromSoft-spill igjen. Dette er en klassisk FromSoft-boss. Og det var sånn der til og med når jeg følte meg veldig godt forberedt etter å ha spilt masse Souls, så var liksom Margit en test da. Sånn, du måtte tenke annerledes. Jeg synes han er så smart designet med at han holder tilbake angrepet sine på en måte du ikke forventer. Ja, og det er min kryptonitt, har jeg funnet ut. Ja, og det er liksom, men det er fordi de vet det, ikke sant? De vet at du tror han kommer til å angripe, men så gjør han ikke. Ja. Og bare det å lære seg det mønstret mot din egen natur, liksom. Jeg synes det er så smart. Så Margit er en S for meg. Jeg er jo blind på en S på Margit. Ja. Den der musetet der er liksom sammenlignbart med å... en sånn just a tip, og bare holde den der en stund. Ja. Nå skal jeg slå deg, altså. Men det er liksom, det er noe med at de klarer å gå imot muskelminnen til alle spillerne sine hele tiden. Og det er litt imponerende, altså. Det er genius. Ja. Jeg er med på S. Ja, for jeg er nok på C på Margit. Hvorfor? Jeg synes det er en kul boss, men jeg er veldig lite fan av den der input eller animation readingen på han. Okay. Ja, og det er det. Jeg synes ikke han er liksom... Jeg synes han er kul, ja. Og igjen, det var litt morsomt å bli såpass tullet med av de delede angrepene. Men det var helt klart denne at jeg synes ikke det var like tilfredsstillende som et par andre aggressive bosser i andre Souls-spill, fordi den animasjonsreadingen gjorde det veldig vanskelig å fortsette angrep når jeg følte at jeg hadde en mulighet til å angripe han på, da. At det var enkelte angrep og animasjoner hvor jeg tenkte, ok, nå er det på tide å få inn en free hit. Men så måtte jeg lære meg hvilke angrep han leste, sånn at jeg ikke aktiverte et nytt angrep fra han. Og da var det mer sånn at, ok, greit, så jeg må egentlig bare... Jeg følte jeg måtte følge en brusanvisning på en måte, da. Litt eller annet. At jeg kunne ikke på en måte spille den fighten sånn som jeg håpet på at jeg ville, selv om jeg lærte angrepen hans.
Så derfor så er han der, ja, derfor tror jeg fortsatt er på C på han. Det var veldig argumentert. Må jeg sette den på S nå for å få den på A? Det tror jeg kanskje. Ja, da blir det S på meg da. Ja, for da. Da ja, hent, hvis det har vært fire S'er, så har det hendt at vi har sagt S, men vi kan ta på A. Kan jeg bare bytte det, altså? Men alright. Du argumenterer, og så kommer jeg bare og skjøtter det, vet du. Ja, det er greit. I see what you're doing. Nei. Mimic Tear. Hva er en boss, på en måte? Jeg synes Mimic Tear var kul. Han hadde liksom valgt de kuleste våpna, kuleste armen, og brukte alle de kuleste movesetta. Jeg likte han, jeg. Han visste virkelig hva som var kult. Ja, ja, pen og kjekk og flott. Og... ja. Oh, ja, speil, ja. Ja, han andre her. Nei, han... Jeg synes konseptet er veldig kult, da. Ja. En som kopierer spilleren. Mm. Jeg kunne ønske at det var mer enn det da. At det kanskje det var en annen skikkelse først, og så bare ble han spilleren midt i kampen eller noe sånt. Altså hvis Mimiter hadde bare hermet etter deg hele tiden, så hadde jeg likt den ganske godt. Men det at du bare kan ta deg alt av våpen, og så gå inn i bosskampen, og så ta på deg alt av våpen, er liksom, da er det jo ikke en bosskamp lenger. Nei. Men jeg vet ikke helt hva jeg synes om det argumentet var. Hvis du cheeser det, så er det dårlig. Ja, men det er jo så åpenbart cheeser, liksom. Den er sånn... veldig abusable. Ja, det er abusable, det er den, men... Det er en ganske logisk cheat, da. Ja. Det er litt morsomt at det funker, da. Ja, det er det. Men jeg... Ja, sorry. Nei, jeg bare, det er en stopgap. Nothing more. Ja. Jeg, den har faktisk fikk sikkert trophy, synes jeg er veldig imponerende. Ja, det er faktisk det. Jeg synes det var så gøy å møte den, så jeg har den på hvert fall en C. Det er den beste sønnen du har, ja, i hvert fall. Ja. Jeg har så dårlig selvbilder at jeg setter den på F. Åh. Mm. Nei, jeg tuller, jeg bare tuller. Men, jeg setter den likevel på F. Ja. Så det var ikke egentlig helt tull. Jeg holdt på å si, jeg tror jeg tar på D. Det var en boss. Ja, okay. På en C. C. Hva var du på, Svens? E. Ok. C, C, D, E, F. Da blir det en D, eller E? Ja. Gjønne D. Det er greit. Jeg tror det blir det. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror også det blir det. Ja. Og så Moog. Han synes jeg var det kuleste soundtracket. Ja, fy faen. Ja, dette her er solklar S-tier. Og ikke bare det, men den som er i bånden av Lipton også. Det er også det er spektakul, det. Mm. Ja, herregud. Det, hva sa du? Ja, nei, de er... Det er sånn, ikke sant, den, det at du skal ned for den som er under Lane of the Capital, og så er det mer bak der også, ikke sant? Ja, ja. Det er så fett, altså. Det er så fett. Og så er det den andre, liksom egentlig Moogen, som skal liksom opp, og så kommer du på toppen her, og det er bare blod overalt, og ja. Nei, det er så fett, den bossen her er så fett, ass. Men, ja, altså, oh, sorry, hva skal du si? Nei, jeg tror bare dette er enda en boss jeg ikke har tatt. Ja, begge de to er optional, Andreas, så det er nok riktig det. For jeg drar en Andreas fra stad, at første dag jeg møtte Moog, så tok jeg han på første forsøk. Oi, ikke verst. Ikke verst. I slottet sitt, liksom? Ja. Wow, din. Wow, det er godt jobb, ass. Ja. Wow, din. Ho, ho, ho. Wow, din. Ho, ho, det er godt jobb, ass. Det er bare, det er så bra bygd opp, ass. Du hører så tidlig om The Lord of Blood. Mm. Men ikke helt hvem det er. Og du ser dette slottet i bakgrunnen av, bare herregud, hvordan kommer jeg dit? Mm. Så når man liksom innser, du finner denne blodportalen langt opp i Norge, holdt jeg på å si, der hvor snøen er. Og så bare, du skjønner med en gang hvor den portalen skal føre deg hen, og da ser du det slottet. Og det er også en av de bossene som jeg føler at han leverte på all hypen sin. Han gjorde det. Ja, ja. Jeg kan også spoile at når jeg skal spille Elden Ring på tirsdag, fra klokka 12, så skal jeg få muligheten til å slåss mot han etter bare 3,5 time, cirka, med spillet fra en ny character. Jeg skal ikke gjøre det, altså, men det jeg kan. Wow. I'm gonna do it.
Nei, jeg er lett med på S her. Jeg tror han er en A for meg, litt fordi han, jeg digger alt rundt den. Han er visuelt veldig kul, og kampen er stille. Men det er noe med den der, jeg får aldri helt kontroll på fase 2. Ja. Når han får vinger og sånn, så det føler jeg liksom aldri at han er en av de som ikke har klart å ta uten Mimic Tear, tror jeg. Fordi jeg blir så forvirret av fighten. Og det er jo en get good ting sikkert, men sånn, det er litt for mye som skjer for meg. Jeg blir litt sånn overveldet på en måte jeg ikke liker. Ja, fordi det er også derfor jeg liker han litt. Men at han lager disse her, der han blør er jo der ting begynner å brenne og sånn. Så han liksom, han bokser deg på en måte inne da, i dette svære området med flammer og sånn. Mm. Og jeg føler at det er på grensa, men jeg føler det går akkurat med at det er såpass kaotisk, men jeg har fortsatt ish kontroll på det da. Jeg har aldri tatt den med heavy våpen da, det skal sies. Jeg har bare hatt raske våpen på den, så... Det som er også litt kult der, synes jeg da, er at hvis du bare følger litt med på hva du plukker opp av items og sånne ting, så har du jo to items du kan bruke mot en blodmugg, som virkelig bare hjelper deg sånn sjukt mye da, under den fighten her. En av den der fra til flaska, som hindrer at du tar damage i denne fase 2, hvor alt er bare blod. Og så er det jo den der ting du kan finne i catacombs, som... som gjør at han blir stålet. Du kan bruke den to ganger i løpet av fighten. Stemmer. Ja. Det kan du bruke den i fase 2? Jeg tror ikke det er i fase 2, nei. Bare i fase 1. Det er da jeg sliter, når ikke jeg kan liksom... Jeg føler liksom ikke jeg får de der sjansene mine til å ta den. Det var jo faktisk en måte å breake Aienas på før. At du brukte den chain itemen et par ganger utenfor bossdøra, så bare breake Aienas. Da sto den helt still. Yes. Det er... Det er morsomt, jeg søkte den opp, vet du, for å se om jeg har møtt den eller ikke. Ja. Det øverste kommentaren her er «Players who exploit bleed mechanics. If it bleeds, we can kill it. Mog Lord of Blood, I couldn't agree more.» Yes! Han er den immunt bleed, er han ikke det? Nei, det er Liurnia-versjonen. Nei, men det er... Horbyn-versjonen. Han er immunt til blod, fordi han... Han er jo ikke ekte. He's a ghost. Han er skikkelig kul. Han er skikkelig swagger også. Ja. Og han har skikkelig on lore, så det var skikkelig tilpissende å banke den opp. Så en skikkelig drip. Han har det. Du får skikkelig drip også, av å drepe den. Nei, han er nok en sånn ikonisk Elden Ring boss for oss. Yes. Ja. Det var tre S. Det var tre S'er, da blir det S. Høres ut som jeg må finne han på mitt playthrough nå. Spørs det. Ja. Det er i Consecrated Snowfield, Andreas. Ja. Hvis du utforsker ytterkantene der, så er det en portal du kan ta, som tar deg til det området. Ah. Mm. Radagon. I shall find it. Oh, it's happening. It's happening. Radagon. Jeg elsker bossfighten. Jeg synes det er litt synd at han ikke har en skikkelig fase 2. Mm. Ja, det er overalt for fort. Ja, det er liksom sånn, jeg elsker bossfighten, men den er litt for kort. Så jeg kan ikke gå høyere enn A for min del. Nei, jeg må si S for alt rundt hele bossen. Det er hele tiden jeg lurte på, hvor er Radagon? Ikke sant. Det at jeg og Nick, vi hadde litt sånn der loose theorycrafting før vi begynte å spille. Ja, fordi vi hypet det her opp uten å vite om det. Ja, gjorde det. At... kanskje siste bossen er sånn at Marika liksom ødela det Elden Ring, og så kanskje vi skal slåss mot smeden som lagde det Elden Ring, eller et eller annet sånt. Mm-hmm. Og så bare twists and turns opp og ned, venstre og høyre, og når du ser at Marika begynner å få rødt hår og blir til Radagon, så var det bare sånn... Det var helt insane, altså. Jeg var så glad for at jeg ikke fikk med den der statue-questen før det. Ja, samme her. Ja, for da finner du ut at det er det som er greia. Det er faktisk en unødvendig spoiler, i min mening. Det er faktisk det. Nei, for jeg var veldig sånn der, bare, det er alltid et veldig kult mysterium i FromSoft-spill, bare hvem er den siste bossen? Ja. På måten historien er bygd opp og sånn. Og det ble veldig sånn, ok, greit, Ofnir er du der, Godfrey har jeg banka nå. Så det er nok Marika, men det gir jo mening at det er Marika. Ja. Men herregud, når det røde håret dukker av, ass. Jeg skulle ønske at det var en fase 2 hvor han var Marika igjen. Ja, fordi det er det... At du fikk slåss mot begge to, liksom.
Ja, at de kanskje slåss om kontroll på kroppen eller et eller annet i en fase 2. Ja. Ja, imellom attacks og liksom skifter de hårfarge også. Ja, at det liksom noen av angrepene er skikkelig sånn der... skikkelig, de ser ikke planlagt ut, fordi de slåss mot seg selv også, på en måte. Bare et eller annet. Det er noen kule ting der, ass. Men det er... Nok å splitte personlighet. Ja, ass. Ja, nei, for dette er også en... Selv om jeg synes det går alt for fort over, og at jeg bare... Og grunnen til at jeg har den også på S, forresten. Det at han er på S gjør også at jeg liker Elden Beast mindre. Fordi det er en så høy topp, og så bare detter det rett ned for meg etterpå. Musikken også er med på å gjøre den her til NES-fader. Ja, fy fader. Ja. Det var også en ting vi faktisk pratet om. The Ultimate Boss Team. Ja, tenk hvor kult det hadde vært hvis de hadde brukt det der Elden Ring-teamet på en boss eller noe sånt. Det sa vi også før vi fikk spille. Ja, ja, faen. Wish granted. Ja. Ja, fordi alt det var som om vi har saken bare satt liksom i skapet vårt mens vi pratet om dette her, og så bare, Narkodå. Ja, alt var perfekt bygd opp i den traileren, og så skjedde det faktisk. Det var helt kong, ass. Og det er jo ikke bare Elden Ring Team, det er jo en ekstra epic versjon av det. Det er det. Ja, nei, S. Jeg liker jo den tema som det går over til, da, med Elden Beast bedre. Det er vakkert, det. Ja, det er pent det, og det er veldig pent. Jeg tror jeg liker Radagon-delen enda bedre. Mm. Det er en Elden Theme. Men herregud, det går kaldt ned over ryggen når Elden Beast-theme kicker inn. Det gjør jeg. Ja, jeg tror... Ja, nei, jeg er på A, men jeg er med på at den havner jo på S, og det er greit for meg. Ja, jeg synes den kunne vært hakket mer epic liksom på slutten, men musikken drar opp den S, altså. Da var det nok jeser. Ja, bare hele, vi snakket om det, bare hele konsepten, bare han er den eneste i launch som ikke er accounted for, på en måte. Mm. Og så bare, og der var han. Mm. Han er jo, holdt på å si, den som har noe med alt å gjøre, på en måte. Ja. Mm. Han blir jo nevnt mer enn nesten noen annen i hele spillet. Det er han og Marika. Ja, ja. Og de er samme person. Marika fra Tryll. Marika fra Tryll. Så, Red Wolf of Radagon. Åh, dyreboss, herregud, de er så kule. Han har sverd i munnen og sånn. Og han bruker magi, og det er kult at det er det rasen gjør. Bare, du kan finne rundt omkring i spillet og sånn som en vanlig enemy, og han skyter magi på deg sånn. Så bare Radagon lærte han å bruke sverd. Yeah. Jeg synes det er litt billig at det bare er Sif. Ja, jeg skulle til å si det. Det er jo litt Sif reskin. Ja, det er så ærlig sånn, jeg føler at de har ikke klart å toppe Sif hvis du først skal ha en ulvefight. Med sverd i munnen. Mm. Skulle nesten til å si, nå er jeg litt overrasket over at han ikke får trekk fra den, ikke? Fordi han her er jo erkeeksempelet på en squishy boss. Jeg holdt på å si, kanskje jeg var der bare litt tidligere. At jeg brukte ikke mye tid på han, men jeg synes det var en fin dans. Han nå kan brenne på et level 1 run, faktisk. Oi, oi, oi. Det tror jeg på. Litt for kaos til å prøve å holde styr på når du strengt at du ikke tåler mer enn et ask. Mm. Ja, det kan jeg se litt. Så liker jeg Lorne, han passer på huset. Ja, det er det. Det er jo bolig for Fladegon, eller ikke det? Ja, ikke sant? Passer på huset når foreldre er borte. Mm. Nei, og så er jeg veldig svak for dyre bosser. Det er et eller annet med det jeg synes er dritkult. Hey, do you like your animals? Kanskje du kommer til å like Black Myth Wukong? Ja, det er alt på å si. Det begynner å se veldig bra ut, ja, altså. Nei, det er krise at Runebear ikke er på denne lista her, men da får vi i hvert fall Red Wolf her, da. Nei, jeg synes den fighten her er kjempekul. Jeg liker den faktisk kjempegodt. Det er ikke S, da. Men jeg tror jeg får ha den på A. Og det er veldig kul hvis han skal ha det. Fly liksom gjennom rom og launche masse spill, så bare klikker han helt hvis du kommer opp i trynet ditt. Ja. Jeg må bare gjenta at selv om jeg plasserer denne ganske langt ned på T-lista, så jeg misliker ikke denne bossen her egentlig. Sånn, jeg bare... Når man skal bruke hele skalaen, så er det så mange bosser det ikke bedre. Mm. Ja, ja. Så jeg er nok på E på den. Oi, jeg er på C selv. Jeg og blind på en C. Jeg tror jeg er på en... Ja, jeg er blind på C. Det høres bra ut. Ja. Blir det C? Sorry, Nuk. Nei, det går fint. Det er noen hundefolk her i det minste. Så jeg liker jo hunder, da. Jeg føler alle hunder kan bruke sverd hvis de vil. Ja. Renala. Ja.
Hun har en sånn love-hate relationship, det merker jeg. Ja, jeg har også litt der. Ja, jeg liker den bossen her, begge fasene, egentlig. Men det, jeg har aldri vært en mage-build, og de har skjønt at sliter mot hun. Ja. Men som melee synes jeg hun er morsom. Og hvis du bare skal, hvis du kan dømme noe bare rent ut fra Spectacle, da. My god, den phase 2 transitionen er vel noe av det flotteste i hele spillet. Ja, og inngangen også, med de der barna som ganske creepy, og, ganske guffent. Smekker det med sverdet, altså. Det, bare... Og det at hun cradler noe som er veldig uspesifikt veldig lenge, det er sånn driver av cradler liksom en sånn incubator eller hva, poker? Ja. Prøver jeg har en fight her, og du bare slapper av. Ja. Jeg synes det er så urettferdig de summons å bruke på slutten. Det er sånn, det er, den trekker litt ned for meg. Og den, hun tjøkker ut staven sin, som en boomerang. Den kan være problematisk. Men jeg er veldig glad i de der, jeg kunne ønske det var flere bosser som var ordentlig magic users. Ja. Sånn som det her. Men ja, det å påkalle kunne, det at de kunne fått inn en hit og så forsvunnet kanskje, hadde hjulpet veldig mye. Ja, det tror jeg kanskje hadde vært, gjort det litt bedre. Eller det at hun summoner de, og så gjør de et attack, og når attack er ferdig, så forsvinner de. Ja, det også hadde jo vært enda bedre. Så greit, det hadde kanskje vært litt kaos da, når han summoner en dragen, og han begynner å sprute flamme mens han flyr over bakken, men da i hvert fall, ok, dodger du det, så er du ferdig. Nei, men jeg vet ikke. Hun er kul, men... Det er litt sånn som, er du melee, så er jo kampen ferdig hvis du kommer frem, på en måte. Men tåler jo ingenting. Og hvis du lineclawer, eller hva den Ashes of Warren, så kommer han seg aldri opp, stakker. Men det er veldig, veldig, det er veldig mobbable boss. Men hun er også veldig flink til å mobbe. Veldig tilfredsstillende å bare... Bare ta en drink, du. Og er det mer tørst, ta en drink til, du. Ja. Jeg er så glad i å bare ta salto på alt i det spillet her. Ja. Just like Artorias på Flippen Dusch. Yes. Nei, men jeg synes hun er veldig kul. Og kanskje ikke den mest tilfredsstillende bossfighten allikevel. The spectacle is so big, og det er veldig deilig å bare endelig komme frem og begynne å vise henne hvor skapet skal stå. Ja. Du er en klar A for meg. Ja, klar A for meg også. Gir han B. Jeg vet ikke hvor jeg har, altså. Det er... Jeg synes ikke mekanisk er så spennende, men jeg synes den fase 2 er så spektakulær, visuelt sett. It's fantastic delicious. Yes, jeg tror jeg er på en B, altså. Nice. Er det opp til deg, Nick? Ja, vi kan si B. Åh, ok. Sorry, bro. Jeg skulle ha sagt S. Ja, det skulle du. Og så, I command thee kneel. Ja, det er han, ja. Ok, nå så jeg det. Nei, det er S der. Ja, dette er soleklart. Dette er S. Rikkeren! Rick er den perfekte første mainboss i min mening. Ja. Fordi igjen, The Spectacle, det er jo ingen som stjerler showet mer enn Godric i dette spillet. Det må vel sies. Nei, det er alt egentlig. Det er liksom slottet hans, hva han har gjort for noe. Du får liksom et frampek på alle disse kroppsdelene som henger overalt. Ja, byggingen opp at han bare er en sånn megatyrann uten sidestykke. Ja. Det er ganske kult. Han er den beste visuelle bildet av en toksik sjef noen gang. Han literally tar kroppsdelene til de ansatte og putter dem på seg selv. Takes an arm on the leg. Og jeg synes, sånn vanskelighetsmessig også, han har jo ikke så mange veldig fæle angrep. Det er den ene hvor han bare klikker i vinkler og chaser deg til evig tid. Og den der spinnen med tornado, den kan også være litt sånn, Men han er jo ikke sånn direkte vanskelig. Det er det at du må følge med. Det putter han på et ganske bra sted, synes jeg. Som første liksom ordentlig mainboss. Margit var kanskje til gatekeeper, men dette er jo... Ja. Her får du jo den første runden, da. Og er det fuckings mid-fight transition med dragen, og han kutter av seg armen og skriker, og det er bare... Jeg tror aldri FromSoft har FromSoft'a så hardt før. Nei, det er helt sant. Det er så bra. Jeg elsker den fighten.
Ja, den arenaen med de gule blomstene og... Ja. Det er bare visuelt... Og jeg synes han er en sånn som jeg kaller for sånn der pufferfish-boss, med at jeg synes han ser helt krise ut på starten. Men det er på en måte litt meningen i loren hans også. At han tror han er the absolute big shit, og så bare... Ja, han er ikke egentlig så vanskelig. Han kommer og kaller deg selv for the golden, liksom. Da må du være klar deg selv. Eller omvendt, holdt på å si. Han er sikkert 100 millioner komplekser. Det er sant. Jeg brukte nok færre forsøk på han, ja, enn det jeg gjorde på Margit første. Ja, det er samme her. Jeg tok Godwick på første forsøk når jeg slåss mot han. Oi. Margit? I hvert fall sånn 17, tror jeg. Oi, ja. Jeg tror sånn 5 forsøk tror jeg brukte på Godwick. Ja, nei, S. Men det er en S. Ja, dette er en S. Ja. Han er litt Elden Ring for meg, på en måte. Ja, han er det. Ja. Han jeg gleder meg alltid, hver gang. Det er å fly gjennom Stormblade Castle i seg selv. Utrolig kul dungeon. Ja, den er masse bra. Masse kriker og kroker, og det med liksom det der deathbed-greiene helt i bånd og alt mulig. Det er bare... Det er så mye kult du kan finne der, som hjelper deg gjennom hele spillet. Også medallions og oppgraderinger og steiner og alt mulig rart, liksom. Ja, for jo dine første Black Flame-spill, så... Og ikke minst, er det Iron Whetstone heter, den som... Ja! Den som kan... Den får du vel i den campen utenfor Stormwind Castle? Men du får en Whetstone der, ja. Ja, den som kan gjøre at du kan få heavy scaling, er det ikke det? Ja. Han er nok fortsatt av for meg, men jeg skjønner S-en så godt. Det er bra. Yeah. He's already there. Ja, ikke sant. Han er ikke egentlig noe. He's already there, Carl. Det neste er jeg litt spent på. Ja, her kommer nok min største kontroversielle boss, tror jeg. Ja, er det så? Det spørs liksom hvor på skalaen du er, men er det så kontroversielt? Jeg er ganske langt ned. Ja, for jeg er... Vet du hva? La de andre prate først. Ja, vi gjør det. For meg er dette en av S-bossene i Elden Ring. Ok. Jeg hater å slåss mot henne, men jeg elsker å være der. Jeg elsker å ha klart det. Jeg elsker å ha tatt henne. Jeg må innrømme at det er mange av de bossene i Elden Ring som jeg har tatt noen flere ganger enn Malenia. Når man ikke må ta henne, og jeg har fått den trofien, så hender det at jeg kommer dit og bare sånn, vi kan ta henne en annen gang. Men det bare prefikse veldig heavy først. For jeg tok Malenia på første forsøk. Men det var fordi jeg brukte Unnerfed Mimic Tear, og jeg brukte Sword of Night and Flame. Ja, riktig. Hun kom seg ikke frem, rett og slett. Nei. Hun har blitt kraftig justert etter det, da. Så, ja. Og Mimic Tear også har blitt kraftig nedjustert. Og nå har jeg sett på videoer, og jeg har prøvd på egen hånd hvordan du skal kunne manipulate Waterfall Dance, og jeg får det til. Nå ble jeg ikke treffet lenger av Waterfall Dance. Men det at du må ta et jævla science-eksperiment for å dodge et attack som dreper deg nesten garantert, er ikke så fan av det designet, skal jeg være ærlig. Nei, men det jeg elsker med det er at, ok, Malenia er kjempeviktig for liksom helhetsbildet av Elden Ring. Ja. She's a big one, så. Men hun er optional, og det er, du må ikke ta henne. Og hun er på en måte på slutten av, altså det er en ekte endgame-boss. Ja. Så hvis du på en måte har levelet nok og har riktig utstyr og har en bild som kan gjøre ting, og du kommer dit og klarer å ta henne, så er det en ordentlig prestasjon da. Du blir ordentlig belønnet for å få det til. Og det er Malenia som er siste bossen i Elden Ring. Ja, det er litt sånn jeg føler det da. Og det at hun er optional, gjør på en måte den der piden som du må gjennom for å få det til, til litt din egen feil på en måte. Og hun er designet for å være så vanskelig. Det er på en måte poenget. At du kommer dit, med den der I have never been defeated before, og så, ja. Until now, og så blir det bare middelbart. Og så det, første gang du kommer dit, er det noe designet for å bare gå rett i trynet ditt med den der waterfall angrepet. Ja, du grabber deg og kaster opp på lufta og stabber deg. Ja. Mens neste gang så tar hun seg kjempegod tid, og du får muligheten til å forberede deg mentalt og fysisk alt. Så jeg elsker henne som en sånn ekte siste boss da. Jeg er litt enig med Rune. Altså, hun skal være litt urettferdig vanskelig. Det er liksom hele greia.
Og jeg synes det skal være sånn, på en måte. Fordi... Mm. Mm. Jeg er litt sånn splittet på det, for jeg synes alt rundt Melania er dritkult. Det at hun er nederst i Hallig Tree, det at hun er den desidert sterkeste bossen i spillet, måten hun ser ut på, de to fasene hennes, loren rundt hun, musikken, alt er liksom bare helt top tier. Jeg skulle ønske det var litt lettere å føle at man kunne komme noen vei i fighten. For jeg har fortsatt ikke klart den fighten uten Mimic Tear. Og jeg vil så gjerne klare det. Ja. Men den veggen er så bratt at jeg bare har ikke klart det uten Spirit Summon. Jeg kan jo nevne at det er et par summons som nå er mye bedre med Melania, da. Hvis folk sitter og hører på nå og tenker at jeg vil bruke en summon jeg også. Ja. Det er jo særlig den der du kan få opp hos Rani. Peach, den der Assassin. Ja, Black Knight. Nei, Black... Hva heter den? Black Assassin, nei. Var du så opp hos Ronny? Ronny, ja. Ja, Ronny, vet du. Vikse dette. Hva har ikke følt med Lorne, bare? Ronny? Black Knife Tish, helt riktig, Sondre. Ja, riktig. Det er også en utrolig vanskelig fight, altså hvis du klarer å få tak i den sømmen, så har du jo også gjort noe fett. Mm. Absolutt. Ja, for jeg pleier å bruke Tish mot henne. Tish. Tish. Jeg pleier også å bruke Tish. Bruker ofte Tish. Ja, yeah. Neida, men det er en veldig kul fight. Det er spectacle. Phase 2 transition er insane. Mm. Og igjen, all oppbygging av rundt hun. Det er jo... Off camera så banket hun dritten ut av Godric også. Mm. Han prøvde å snike seg inn i main capital også. Nei! Og så... Ja. En av litt mer mindre verdighetskompleks, kanskje. Ja, og hun har jo... Det var akkurat Waterfall Dance! Ja. Jeg har sett nå han der Ungball, eller hva han heter for noe, med en av de beste Souls cinematic-folka på YouTube. Spiller kun sånn der modda, sikre bosser uten HUD og greier, bare sånn for å vise hvor flink han er. Mm. Og han spilte jo en modda versjon av Malenia, der var Malenia putta inn i Sekiro. Ja, herregud ass. Da blir det plutselig den perfekte fighten. Ja. Mm. Ja, fordi jeg elsker, altså bortsett fra selve kampen, så elsker jeg alt med Malenia. At hun ble på en måte også bygd opp på starten, for hun var til og med i den første traileren, ikke sant? Det er sant. Det er sant. Mm. Og det var bare, og jeg skaffet den Super Collector's Edition, så statuen av henne også, liksom. Det var dritspennende å bare finne ut hvor er det hun kommer til å dukke opp i spillet. Mm. For hun er jo tydeligvis maskin, sier alle sammen. Det var det. Men jeg synes henne er en sånn, jeg synes henne er mekanisk feil i Elden Ring. Hvertfall når jeg har spilt Sekiro. Jeg ser bare for meg hvor fett det hadde vært som en Sekiro-boss. Og jeg føler liksom at det, hele liksom utsettet med at ja, hun har The Waterfall Dance er en ting, hun er så super aggressiv enn en annen. Det at hun har lifestyle også. Jeg føler alt her passer perfekt sammen som en dritbra Sekiro-boss. Og jeg føler ikke at det verktøyene jeg har i Elden Ring gjør det tilfredsstillende å slåss mot henne. Jeg har klart å liksom lære Waterfall Dance, jeg også, og ting og tang. Men jeg synes ikke det bare er en særlig gøy kamp, selv om jeg har lært den. Men også alle angrepene gjør er jo, så lenge du bare er rask nok, enkel å dodge og rulle unna og sånt. Det er jo en sånn type fight, da. Det er jo det du må gjøre mekanisk for å ta henne. Det er en 100% get good fight. Ikke sant? Og du kan bli god i den. Du kan det. Jeg er også veldig glad. Jeg minner meg litt om siste bossen uten sammenligning for øvrig, men siste bossen i Metroid Dread, som også er litt sånn, hvor du må bare memorisere angrepsmønstrene og bare reagere på den eneste riktige måten du kan reagere på for å få det til. Mm. Og så er det jo litt sånn da, at du kan brute force deg litt gjennom den fighten ved å bare være høyt nok level og ha nok helse og items å bruke, liksom. Så du kan liksom, du kan bli litt boost, og likevel få det til. Ja, jeg tror, hadde Sekiro ikke vært en ting, så hadde jeg hatt en helt annen syn på det. Mm. Det er egentlig det, at jeg bare ser for meg en så mye kulere fight her, hadde jeg hatt helt andre verktøy til å gjøre det da. Så selv om jeg føler jeg har ganske god kontroll på den bossen nå, så bare har jeg det ikke så gøy. Mm. Det er veldig... Jeg har blitt litt formillet av hva som har blitt sagt nå, det har jeg. Men dette er fortsatt ikke min favorittboss på ingen måte. Kan jeg legge til en ting til? Ja. Som er litt viktig med Malenia for meg, og det er jo at hun er jo konklusjonen på Millicent-questen, som jeg synes er veldig kult. Ja, den er veldig, veldig kul quest.
Ja, så hvis man liksom følger den questen og har gjort alle tingene, og du har fått med deg Millicent til nesten fremme, liksom, nesten fremme, og så konkluderer den questen, så gir det på en måte en ekstra grad av tilfredshet da, for min del. Det å fullføre den questen. For du får den nåla, ikke sant? Ja, for jeg synes det er en crime at det ikke er en hemmelig slutt på det. For da kan du faktisk tenne på treet uten å offre hun med Lina, liksom. Og så fikse det med nåla. Helt bare, akkurat det synes jeg er en liten missed opportunity. Ja, fordi da hadde det vært en ultimate rewarden av å faktisk ta, og uten å faktisk klare å ta. At det bare historiemessig så kan du få en helt annen slutt av å gjøre det. Kanskje de... Det føler jeg det er noen de kan legge til etter hvert, da. Kanskje. Ok, Malenia. Ja, hvor lander vi? Jeg er litt sånn, jeg synes... Det ene som trekker ned for meg er at liksom, ja, hun er vanskelig. Hun er mulig å lære. Men det er liksom akkurat en ting for mye for meg. Som hvis du for eksempel kunne blokke en lifestyle. Ja. Hvis du ikke lifestyler av å slå på skjoldet ditt, for eksempel, så hadde det vært mer fair for meg. Ja, hvis det bare var mulig å deflekte noen angrep og sånt, som et annet spill. Ja. Nei, men liksom, hvis jeg kunne faktisk liksom ha et svært skjold, og unngå at hun slo meg for å hile, hvis det var liksom en liten tweak, så hadde det føltes mer overkommelig for meg. Men også hvis du bruker skjold med parry og gjør det, du må vel klare å parry henne to eller tre ganger før... Ja, tre ganger da, før den blir staggered, men du kan jo, det er jo en gyldig taktikk, og så konsekvensen av det er jo at, ok, det er en lifestyle, men det du tar av hennes helse, ved å få til en sånn visceral, eller hva heter det der? Bruker ikke hun lifestealer når du parrier, da? Hva gjør ikke det? Nei, ikke når du parrier, nei. Men jeg tror den er fly. Når du bare blokker, så gjør du det. Ja, men hvis du... Ja, det å lære parry timing er en stad, det er lett. Ja, ikke så veldig, men også det er mulig da. Det er mulig. Ja, ja, ja. Det er en av to alternativ når du skal fight mot henne. Det blir dritgodt til parry, eller dritgodt til å dodge riktig vei på riktig tidspunkt. Ja. Nei, det er bare... Nei, jeg er for biased her, Sekiros. Det ødelegger helt synet mitt her. Det lå det. Det skal jo være subjektivt. Ja, liksom bare hvorfor... Det blir så mange pauser av en parry enn en deflekt, eller liksom. Nei, jeg... Det er så dumt, for jeg synes designmessig og lore og alt er så kult med henne, altså. Ja, det er kjempekult. Ja. Og jeg elsker de type magiaktige angrepene hvor henne lager kloner og sånn etter hvert, og det er jo så mye som skjer, men du har fortsatt litt kontroll, og det er sånn... Men jeg bare... Det er så slemt. Det føles litt ut som en gimmick-boss for meg, da. På grunn av det mekaniske. Men, ja, for det jeg skulle til å si, det er på en måte den gimmicken som gjør at jeg synes det er så kult, for loren bygger hun opp som uoverkommelig, og da synes jeg at hun skal føles uoverkommelig, selv om det kompromisset da er at mechanicsa føles unfair. Det blir liksom art over... Ja, fordi jeg hadde vært helt enig hvis jeg var skikkelig glad etter at jeg tok av. Men jeg var bare sånn, der var det ferdig. Endelig, ass. Jeg fikk liksom ikke den der, yes, jeg slo hun der. I overcome this challenge, det var 100%. Der var det enda å bli ferdig. For du følte det mer, shit, jeg klarte det. Det var, jeg skjønner ikke hvordan det gikk engang. Og det er det, jeg synes det er sånn du skal føle det, på en måte. Ja, det er sånn jeg kunne ønske jeg følte det. Her var det bare, der er jeg glad for at jeg er ferdig. Nei, jeg kunne ikke hva du prater om. Når jeg tok av for sjang, så var det, det? Hvis det er råd? Nei da, jeg er spent på tallene, på bokstavene vi havner på her, altså. Ja. Jeg er på S. Jeg sier A. Ja, jeg ikke hater meg. Jeg sier C. Jeg tror jeg er på E, ass. Oi. Det er ikke Elden Beast fælt, det er det ikke. Men det er fortsatt mye her som bare ikke... Som bare ikke er min greie, rett og slett. Gjør det? Nei, jeg synes hun er en S, ass. Jeg må nesten ta frem kalkulatoren. Henne vil jeg ha... Jeg vil i hvert fall ikke ha den lavere enn det hun faktisk har fått. Nei, jeg tror vi ender opp på en B. Ja. Det føles ikke riktig! Nei, det gjør ikke det. Det er helt tatt, ass. Det gjør ikke det. Jeg skulle ha hatt en veto. Ja. Men da hadde jeg veto den andre veien. Men da hadde dere kanskje veto om meg også, da. Så det er sånn... Kanskje det er veto. Veto på veto. Ja, eller jeg hadde veto... Skjer det noe hvis jeg går opp til B?
Ja, da kan jeg gå ned på en F da, og så er vi... Neida. Neida. Wow. Ikke vær Sonic. Neida. Kan ikke sette den på A da, så får vi... Altså, det er to S-er, en A og en B. Det blir jo en A. Men fordi Nick er helt ned på E, så blir det en B. Ok, det er greit. Da, det trekker såpass hardt ned. Verden går videre, uansett. Den gjør det. Gjør den. Mm. Ja, vi er venner eller sånt, men det er bare... Ja, vi er venner eller sånt. Ja, vi er. Så blir det helt stille. Venner eller sånt. Ja, vi er ikke ferdige, ja. Vi er ikke ferdige, ja. Vi skal til Morgoth. Ja, stemmer det. Det er jo, holdt på å si, Margit on steroids. Ja, men jeg opplevde den fighten så mye lettere. Ja, jeg også. Ja, ja, det gjorde jeg jo, men det er litt også fordi jeg hadde sømmen av Melina. Ja, det visste ikke jeg om før sånn fjerde playthrough, tror jeg. Å ja, jeg fant det sømmen seg med en gang. Bare, shit, det må jeg gjøre, det er kult. Ja, hun var ivrig for å ta han, altså. Mm. Nei, han er jo kul. Jeg er veldig glad i den fighten. Det var gøy å møte Margit igjen også. Ja. Plot twist, the king of Lendel er Margit. Ja. Og så er det også veldig morsomt når du er på vei inn til Lendel, også det er på Altos plateau, så er det en av de der små fille-NPC-fiendene som blir til Margit. Eller, ja, stemmer det. Ja. Så bare plutselig begynner det å stemme og snakke, og første gang var det, så skjønte jeg ingenting. Nei. For jeg reier jo bare forbi og snakket videre, og bare hørte, jøss, hvem er det som snakker til meg nå? Ja, så er du her igjen. Mm. Jeg er nok på A på den, tenker jeg. Mm. Ja, jeg også er på A på den. Jeg kan bli på A. Jeg er litt sånn, jeg synes det er litt kjedelig å møte de samme bossene om igjen. Det ødelegger litt for min del. Jeg er også litt ærlig svært. Man har jo helt annen moveset da. Ja, jeg... Ja, jo, sant. Men også var det også det at den var så lett. I hvert fall på det punktet jeg var da. De to. Levelmessig og sånn. Så det... Enda en sånn first kill boss. Mhm. Mm. Så jeg tror jeg er på en C, yes. Ja, kanskje jeg blir med deg på C. Da er jeg på det samme sted på den og Margit. Mm. Det gikk litt fort, altså. Jeg tror jeg sier B, fordi han er veldig kul. Revealen er veldig kul. Alt mulig. Han har face transition, ass, er veldig stilig. Men det går for fort. Mm. Det rekker ikke å få noe skikkelig inntrykk før når du... Dere er for gode. Du, her er det et poeng som blir i chatten også. Nå havner jo faktisk denne bossen lavere enn Margit. Er vi komfortabelt med det? Jeg synes i forhold til hvor i historien du møter de bossene, så synes jeg faktisk det er riktig. Ok. Ja, jeg er dessverre enig, ass. Nei, jeg har nok også hakket under Margit. Ja, men da blir det B, da. Da blir det B, altså. Mm-hmm. B. Ulempen med å kjøre en gjennomsnitt er at det havner mye på B. Så. Dette er kanskje den bossen jeg er mest interessert i å gå til krig om. Oi, oi. Ja, det er jo en krig. Dette er det mest spektakulære i hele spillet. For meg. Det er fantastisk. Det er så amazing. Og hele implikasjonen også at Mog... Blodverdenen til Mog er jo rett under den battlefielden her. Er bare så herlig. Det er så nydelig tilleggspoeng, liksom. At han er så jævla oppe at han faktisk holder stjernene på plass i himmelen. Mm. Ja. Ja. Det at han har en bitteliten svak hest. Ja! Det gjør det. Lille Leonard. Hesten Leonard. Ja. Hesten Leonard i Elden Ring. Og jeg kunne så ønske at jeg ikke ble spoilet at han ble en meteor. Mm. Ja. For jeg skal være helt ærlig nå. Dette er en liten reise. Fordi første gang jeg slåss mot Radahn, så var jeg absolutely miserable. Jeg kom og slåss mot han sikkert alt for tidlig. Og taktikken ble at jeg måtte holde i livet alle disse 440.000 sømmene sa, for i det hele tatt ha sjans. Og det var ikke gøy. Det var bare attrition, stress. Han drepte jo alt, jeg gjorde ingenting. Men når det ble litt mer jevnt ved levels, han er en tilfredsstillende boss å slåss mot oss. Ja. Jeg også har en litt merkelig opplevelse. For første gang jeg møtte den, så var jeg alt for underleveled.
Og når jeg gikk tilbake til den igjen, så var jeg alt for overleveled. Ja. Så det var liksom, da pløyde jeg pløyde så fort, så jeg rakk nesten ikke å få med meg at han ble med til jord en gang. Wow. Da ble det litt sånn antiklimaks. Så den, jeg føler den bossfighten ble litt ødelagt for meg. Men jeg ser jo at det er en sinnssykt fet boss. Men for meg personlig så ble det liksom litt ruined da. Men det, jeg kan jo ikke la det påvirke scoren heller, på en måte. Jeg må prøve å være litt objektiv akkurat da. Jeg bare begynner, jeg må si yes. Yes. Ja, Leonard gjør det til hennes. Wow. Nei, jeg... Jeg er litt usikker, ass. Jeg synes han er mye lettere å slåss mot uten hjelp, da. Det skal sies, for han bare fokuserer på meg. Ja, ja, ikke minst. Men det er et eller annet med moveset han som ikke helt klinger for meg, da. Selv om jeg elsker det spektakel. Si midt på treet, sier C. Jeg sier S, ja, for jeg synes build-upen og alt, og utseende og battlefielden og alt er bare... Selv om bossen ble litt ødelagt for min del, så ser jeg, når jeg ser klipp av folk som er riktig level, så... Det er en S. Så 4 S og 1 C. Ja. Det blir en A da. Det er jo det da. Det gjør det da. The contrarian. Yes. Altså, vi kan putte den på S og det blir god stemning. Altså. Det går fint på vei. Vi skal bare begynne å si det. Ja, du må huske på det, Nick. Vi skal prøve å være venner etterpå. Ja, ja. Nei, jeg har ikke bare lyst til å lage det. Vi burde kanskje nesten hatt en regel. Hvis det er 4 på 1, så blir det den. Ja, det synes jeg var en fin regel. Ja. Oppsett, men jeg er helt glad. Ja, too bad at den dukket opp nå. Vi kan ikke bruke den, men det... Men det er det svære bra sånn, da. Nei, da, dere kan putte den på S. Men jeg svarer... Ja, skal vi si det? Ja, dere kan putte på S. Men jeg må bare være ærlig, altså. Men det er fortsatt ikke Melania noe bedre, da, for det var vi ikke på 4. Nei, bare, noen av dem er bare ikke helt min greie, rett og slett. Ja, for dette er den første som det kunne blitt brukt på, faktisk. Så da er det jo greit. All right. Rykard. Gammelig! Den slangen er kul, da. Huh? Jeg elsker den bossfighten der. Jeg vet at det er en gimmick bossfight, men jeg elsker den for det. Det er det som er tingen. Jeg er som regel ikke fan av disse gimmickfightsa i FromSoft. Mm. All around. Det må liksom være den der Stormruler King, bare for hvor sykt kul den er laget i remaken. Men denne føles bra, altså. Ja, dette er en boss hvor jeg satt bare sånn i ett og gliste. Og lo fordi dette er din, nummer 1 og bosslist rankinga. Dette er kanskje min favorittboss i Elden Ring. Det er ikke helt sikkert, fordi den er så mekanisk. Det er jo en gimmick fight. Men det var vel når vi hadde den podcast-greia-sektet. Ja, da var det favoritten min. Og det er sånn, hvis jeg bare ser på The Spectacle, så er det fortsatt favoritten min. Jeg var litt lavt level når jeg møtte den, så den var faktisk utfordrende i tillegg. Ja, når han begynner å sende ut de der hodeskallene, da er det ganske tøft. Det er det som egentlig trekker litt ned for meg, da, så jeg havner ikke på S personlig. Men, ja, den kunne kanskje ha blitt fjernet. Jeg var litt redd for at jeg kom til å være den som stakk seg ut mest her, fordi jeg synes den er en S, selv om det er en gimmick fight. Så det er veldig koselig å høre at flere har den som en favis. Yeah. Jeg gir den en S for the whole package. Nettopp med The Build-Up, The Spectacle, at den der Dragon Slayer er så utrolig digg å bruke. Og det at du får den deiligste parry-maskinen etterpå, når du skal gå tilbake til huet til Rykard, med den Crucible Knighten. Han er så deilig parry. Nam. Og bare den revealen i fase 2. Ja, ja, ja. For ansiktet og join the Serpent King as family. Det er litt body horror inni det hele. Ja, ja. Men han er morsom også, liksom. Han er med alt. Ja, det er det som jeg synes var mest souls. Ja. Og skikkelig berserk. Det er spesielt det sværet, ass. Det er... Ja, fy fader. I love him. Men... I want to keep him. Yes. Men jeg har ikke lyst til å være kontroversiell igjen. Det er liksom... Jeg synes The Spectacle er kult, men selve kampen er helt ok. Han kan i hvert fall ikke inn i.
Nei, herregud. Men jeg tror jeg er på sånn... Tror jeg på en B på han. Men det er ikke så kontroversielt. Nei, det er faktisk... Jeg er på A, tenker jeg. Ja. Jeg er på S. Jeg er på S. Da får han A. Det er greit, det. He's beautiful. Ja, det er greit. Og så er det disse to gargoylesa, eller hva det er. Jeg har også sånn tilfelle av at bare alene synes jeg de er ok, men sammen så er de crap. Mm. For dette er igjen et veldig sånn personlig øyeblikk, at jeg var alt for underlevel når jeg skulle slåss mot de. Jeg tror kanskje det er den bossen jeg wipet på mest i min første playthrough. Det jeg hater med den er at de spyr poison. Ja. Det, er sånn, det gjør at den faller ganske langt ned på lista for min del. Ja, kan de ikke skade seg selv når de slår på hverandre og sånn? Ja. Ja, det hadde vært gøy. Litt sånn knalltatt. Ja. Dette er nok litt fordi det er liksom bare de har gjort det vanskelig med at det er to. Mm. Så er nok dette en F for meg. Oi. Ja, det er slemt å si, men dette, det føles litt lat ut kanskje, at bare... De har bare kopiert den, og så kan den ene spy poison. Det er kul arena, da, det skal sies. Jeg synes faktisk at Bruslåsen er dritfett. Mm, men, det er også, ja, men det er også sånn at jeg liker de godt alene, men sammen så blir det bare... Jeg kan ja, fordi gå med de der Blackblade Kindred, eller hva det er for noe, de synes jeg er veldig kule. Ja. Det er fordi at de er veldig vanskelige, men det er for... It's one unit. Ikke sant? Nei! Bli med på Karl, jeg, på denne her... All right. Ja, bare sånn, det er jo ikke en F, så det er jo kanskje egentlig en C, men i skalaen her, så vil jeg nok gi til en F. Ja. All right. Hadde det vært Blackblade, så han fått annet score, men... Ja, skal jeg få lov til det? Det gang score, nei takk. Ja. jeg synes egentlig den her er litt mer det fra meg. Var det 4F'er, var det det? Ja, da blir det F. Så siste mann faktisk på lista. Det er siste bossen vi skal ranke. Det er det, Malekith. Malekith. Gosh. Den har jeg sånn elsk-hat forhold til, ass. Mm. Jeg bare elsker nå etter den der flamme Art of War-greia. Ja. Mm. Du mobba han. Mm. Nei, jeg elsker fase 2, hater fase 1, er det jeg har. Det som jeg ikke er så glad i med den fighten her, er at du rekker jo ikke å få ut den summon, for, også hvis du har dødd, da, og kommer tilbake til fighten, du rekker jo ikke å få ut den summon før Gurag er fremme. Ja, han charger ganske hardt. Mm, det synes jeg er litt ubehagelig, for du starter liksom, og hvis du har lyst til å bruke summon, da, så starter du fighten med en skikkelig disadvantage, fordi, hvertfall hvis det er en litt lavt level, du kan jo risikere å bare dabbe med en gang. Så, ja. Men jeg er veldig glad i Gunn på egentlig begge de to. Digger også at du har møtt Gurang før og gjort ting med han og fulgt en quest og sånne ting, kanskje da. Så så den er nok på A for meg også. Den er oppe der. Ja. Jeg synes den der flammen hans er litt vel aggressiv. Føler som det skal ingenting til for å dø. Og det, jeg liker liksom bedre fights som er vanskelig over tid enn de som er vanskelig sånn, som kan one-shotte deg fort da. Men, yep. Men jeg er nok fortsatt på en B. Jeg er nok også på en veldig sterk B. Hadde han ikke hatt den fasen på starten, så hadde jeg nesten kanskje vurdert en S. Tror jeg er på B selv, altså. Jeg, ja, nei, han er jo glass cannon i bossform. Jeg skjønner at det er greia, men du skal ikke trå veldig feil for at alt går til helvete med en gang på den bossfighten. Det er sant. Hvem mindre du har den der Living Flame versjonen, da. Rangen på den, altså. Hva sa du? Rangen på den er ikke... Det er ganske OP. Ja, fy faen. Du tror liksom ikke at den skal nå helt frem. Så er det liksom bare akkurat tuppen av den. Tuppen av den toucher innom, og det er nok da, ikke sant? Veldig tilfredsstillende.
Nei, for meg er Malekith en av de beste bossene i hele spillet, faktisk. Jeg synes den fighten passet meg veldig bra sånn, i forhold til hvordan jeg spilte, og det var sånn at jeg brukte nok forsøk og klarte den akkurat, og jeg tror jeg er en S, ja. Jeg husker fortsatt øyeblikket da, for første playthroughen. Da hadde jo du og jeg en litt sånn korrespondens, Rune. Da var vi omtrent på samme sted. Og så tok vi den, og så bare, åh, tenk om vi kan få sverdet. Og så stikker jeg tilbake og, du kan få sverdet, Rune! Kan du få sverdet? Jeg husker det veldig godt. Det var et stort høydepunkt for meg fra det var det. Første gjennomspilling der. Ja, hvor ender vi opp da? Det er vi 3 B'er og NS, og hva var den siste? Jeg ga A. Ok. Jeg ga B. Da blir det vel en B, gjør du ikke det? Ja, gjør det? Ja, det gjør vel kanskje det. Det gjør bare for det. Det er egentlig midt mellom A og B, men pleier å trekke ned. Føles litt lavt. Ja, da, det føles ikke så lavt som Malenia føles, men føles fortsatt lavt. Ja, det er flere her som jeg vil gjerne janka opp med et par hakk. Kukkerin. Ja, men det var jeg med det. Det var det, altså. Det er ganske fornøyd, egentlig. Ja. Så jeg kan i hvert fall si at topplinja her er jo, det er jo 6 fantastiske bosser, da. Ja, det er jo 6 av de suverent beste bossene i spillet for meg. Mm. Hadde det vært opp til meg, så hadde Rykard vært der, og... Jeg savner mest Malenia på toppen her. Det er den jeg savner mest. Jeg synes det er så krise at det sånn, den siste bossen er på E her. Det er sånn... Ja, det er synd. Det er nok, den blir jo nok litt ekstra straffet for at det er den siste bossen. Ja, liksom, det er sånn det avslutter spillet, liksom. Må bare huske det. Dette er bare meninger. Bare meninger. Bare korrekte meninger. Bare korrekte. Ja, vi har lagd video, så dette er den sterkeste meningen som har vært. Den er fortsatt ikke mer kontroversiell enn smågodtlista, føler jeg. Så. Nei, det er sant. Det er nok det mest kontroversielle vi har laget. Ja.